Og her kommer vår egen store ballerina og tar imot prisen. Jeg er nødt til å plage deg med noen spørsmål da, Ragnhild. Hvordan har denne perioden med patina vært for deg? Uvirkelig. Det er et eventyr. Jeg kan liksom ikke fatte det enda. At vi først skulle ha en framsyning her på april i fjor. Og så lærte vi det selvfølgelig ikke til da, og så ble det utsatt til høsten, og så ble det fire fulle hus her, og så kom vi på Trøndelag Teater, og da fikk vi jo helt skjelven. Og så ble det 10 fulle hus der. Og nei, det er ikke til å tro. Nei, og det akkurat gjorde det der, det er ikke til å tro. Men hvor har du gjort med det, Ragnhild? Har du gjort noe med det? Jeg har vært modigere. Jeg har det. Det har liksom forløst et eller annet i meg. Ja. Jeg har aldri i verden tørst å ha stått her og tatt imot det her. For et år siden. Nå gjør jeg det. Og da har jeg lyst til å si at når han har sett den forestillingen, så gjør det noe med oss andre også. Vi som har tippet over 50 og egentlig ikke har lyst til å bli en dag gamler. Vi ser at det er ikke så farlig, fordi at dere er så flott, og dere er så modige, og dere bryter noen barrierer. Så jeg tror vi alle sammen har godt til oss å lære av. Jeg må jo sende en takk til Sør-Trøndelag da, som har gitt oss den her honnørprisen. Og så vil jeg få takke publikum, som virkelig har... jeg vet ikke, vi var ikke så forbausa. Vi var litt redd. 4 forestillinger her. Satt en 3, 4, 5, 6 oppover i salen. Og så kommer de alle sammen. Det kunne jo selvfølgelig være forskjellige grunner til at de kom og ville se oss da. Men vi har fått så fin respons etterpå. Alle er så positive og synes vi var så flinke. Vi har jo gjort vårt beste, men vi er jo... Jeg håper de liksom har tatt oss som vi er da. Vi er jo gamle og vi gjør vårt beste. Og så mange unge som har møtt opp oss er så positive. Og kanskje hvis det andre skjer at å bli gammel, det er ikke så farlig. Det betyr ikke gyngestolen og slumreteppet. Vi har et liv, om vi er oppe i året også. Så...